Jeg synes det går veldig, veldig bra. Begynner å ha form nå, så det er jo kjekt å se. Hei, jeg heter Brynjar, og den optimisten der, det er pappa. Jeg og han, vi har ikke bygd så mye som en trehytte i lag, men den sommeren her skulle vi få en slutt på det. Eller, vi skulle jo ikke bygge noe trehytte, vi skulle bygge en hel forvasket hundegård. Vi hadde mange mål når vi gikk inn i det prosjektet her. Et av dem, det er å bygge en så fin som mulig hundegård uten å bruke mangfoldige tusen på material. Derfor gjenbruker vi paller og det gamle gjerdet. Vi skal bygge den så rimelig som mulig, og samtidig demonstrere at det kan bli ganske pent, selv uten å kjøpe nytt. Jeg, lillebroren min og pappa gikk inn i det prosjektet her i lag. Det var gode, varme sommerdager, og vi lærte nye ting hele tiden. Som for eksempel at selv om Europallen ser helt identisk ut som Europallen ved siden av, så er den like unik som Snefnugg. Uheldigvis så hadde vi en skygge som hang over oss. Vi bygger nemlig det her på Tana videregående, og vi måtte bli ferdig før elevene kom tilbake. Kommer vi til å rekke det? Kommer vi til å klare det? Kommer vi til å komme i mål? Vi hadde mange ideer, men det var jo ikke alle ideene som var like gode. Jeg har endelig en glad nyhet, og det var en av fordelene med å jobbe på bruk, det at i går så kom det en naboen min bort og sa at det her, sånn som du holder på nå, det kommer til å ta alt for lang tid. Jeg henter grus. Så i stedet for å stable stein her, så har vi lagt grov grus. Det vil jo hjelpe sinnssykt med dreneringen. Ja, vi fikk lagt ut det her på bare en times tid. Så nå skal jeg nivellere dem, så det blir beint og fint. Så får vi andre siden. Og med alle pallene lagt ut på begge sidene, føltes det endelig ut som at vi faktisk bevegde oss mot målet. Og her er filmen som viser hvordan jeg og min far har bygd en hundegård. Tatt mer energi og krefter og tid enn det vi hadde sett for oss egentlig. Det her ute har det vært greit. Vi har jobbet en del inne og moralen har vært litt lav, så det er veldig deilig å kjenne at vi er på siste del av etappen nå. Det er en god følelse. Jeg skal nivellere litt mer på pallene, og så kommer pappa etter hvert, og så får vi bare gasse på. Spennende er det, på en måte. Feeling so small, you don't know how to be heard. I never really should, no one's
Vet dere. Der var dagens siste skrue satt. Søkket ta. Det var herlig å få lagt alt det her. Nå får man liksom inntrykk av hvordan det en gang kommer til å bli. Det har vært et stort prosjekt, det er gøy. Det er alltid gøy å få gjort ting ferdig. Litt av problemet har nok vært at vi har jonglert mellom så veldig mange arbeidsoppgaver, så veldig mye står uferdig, eller nesten ferdig. Det føles som det er mye igjen, men det her blir jo gjort bare på et blunk. Grunnen til at vi har lagt de her, det er fordi at hundegården er såpass smal. Det er ikke plass til å kjøre gjennom hele greia med trollvogn eller ATV, så de ligger helt på bakken for å tåle mest mulig. Eller, de gjør ikke det akkurat nå. Det er ganske store svingninger i hundegården, så noe av det ligger rett på bakken, noe av det gjør ikke det. Så her skal vi bare hente ikke grå, fin grus, og så bare trykke så mye som mulig inn, så slette en del på utsida her, og det blir bra. Grunnen til at vi har løftet hundene så mye, og løftet pallene fra bakken, det er fordi det samler seg helt sinnssyke mengder vann her. Jeg hadde jo hundene her en sesong før vi satte inn det her, og det var ikke holdbart. Jeg sto og gravde vekk, bare så hundene skulle få en tørre plass å stå på. Det er arbeid som er greit å bli kvitt. Det blir nok å lønne seg på sikt. Jeg har jo hundene tilgang på både jord og på grus her, så det blir jo fortsatt graving. Det er bare å tette hullene som de har gravd med store stein mens de graver, og til hvert så vil jo hele underlaget her være fylt med stein. Hundene kommer til å bli så glad for det her. De bryr seg jo ikke litt. Men de blir i hvert fall ikke våt på beina. Ja, hva skjer da? Jo da, så skal vi bytte tuterne på noen av disse husene, for de er ikke alle som er like god stand. Og de er skrudd fast med gode, lange skruer. Da er det litt ned i treverket, så da prøver jeg bare å fjerne litt der treet først, så det skal. Skruene har stått der i 15 år, så de vil helst bare bli der. Men det får de ikke. Nei, ikke når det er vi som bestemmer. Kjøpte jo 9 brukte hundehus for 5 000 kroner. Jeg fikk jo 3 på kjøpet da, så det ble jo 12 brukte hundehus for 5 000 kroner. Og de var flesteparten er i kjempegod stand. Noen må ha nytt tak. Og her bor jeg i et sinnssykt vindfang. Jeg har satt på en lås der. Jeg har satt på en lås her bak. Og da er det ikke verre enn at når jeg skal bytte halm eller traul eller hva faen man bruker. Og kommer taket av, vet du. Faen. Ups. A pocket full of sunny. Summer in my soul and the birds are sounding lovely. I've got the feeling, we've got the feeling. The sun is high, like 75. Even my morning hair looks good. Today feels right, no clouds ahead. I think I wanna Jeg bruker jo ingen tid på å beise eller behandle de pallene her, det er sånn hundene skal gå på. Det blir jo totalt meningsløst når jeg koster. Det koster jo sand, så det blir jo som å gå med sandpapir 1 eller 2 ganger i uka. Men her hvor det samler seg mengder med vann og ikke kosten tar så mye, der har jeg valgt å olje. Det blir olje rundt husene, og så skal jeg enda olje i den siste porten der. Beise hadde vært fint det også, men så hadde jeg nå nok olje til å ta alt, så da tar jeg alt. Her i Tana, vi har lite regn, vi har lite nedbør. Er det egentlig ikke mye av det her som står dynka i vann, så bare høre med dem på den lokale byggvarehandelen og høre hva de sier og fortelle. Det prosjektet har tatt litt lengre tid enn det som var forventet, og det er jo 3. august allerede. En av de fordelene da med å jobbe på et bruk, så da ringer jeg, sier jeg fra til sjefen, så får jeg hjelp. God dag. God dag. Vi driver og graver hull til
en stokk som vi skal bruke som anker. Så vi blir å grave han 1 meter ned, men han skal ligge på bredda sånn. Men det er bra dere passer på at han jobber han i midten der, så skal jeg stå her og gjøre det samme. Det er klokka 3:30, og guttene ro og er litt flinkere på klokka enn meg. Så ta oss og fikse den der porten ble bygd i søravind. Så med en gang det ble en liten bris fra nord, så stod den jo og svaia som bare juling. Så det blir å holde nok når det blåser ordentlig. Det er bare å teste og så bygge litt mer etter hvert. Yes, jeg og Gutt og Krutt står på begravinga. Det er fantastisk artig, veldig fint vær. Når vi la platten, så den skulle ligge på bakkenivå, den lå litt over. Og så var jeg redd for å legge grus først. Jeg trodde det skulle være vanskeligere. Nå legger vi grus etterpå, og tenker på hvor fint det hadde vært å la grus først. Så lærer mens vi holder på. Heldigvis får jeg god hjelp. Ja, ikke bare regner det her, men det blåser jo også, så skulle lukke porten, begge skruene krakk tvers av. Her er det en som er enda gadd ikke å sette nye skruer. Så er bare gjennomgangsbolter hele driten. Så skal jeg få ut andre skruer, den er jo knakt langt inn i, så... From my head down to my toes, I got the feeling. Singing me louder now. Det blir så vått her at kan man nesten bare få lov til å gjemme seg i bilen. Så går det i stykker. Yes, nå har guttene vært utrolig sinnssykt god. Lagt masse grus, og jeg har bare 20 sekunder med minne igjen på kamera, så... Ai. Så, det blir bra. Bare fylle baki her. Stå på kamera og filme, så. Jeg har guttene stått på og har lagt sånn grov grus i midten. Jeg har ikke prøvd det før, ikke noe erfaring med det, men når det blir trampet ned, så tror jeg det blir hardt og fint. Og det regner som bare juling, hvis du ser her hvor vi har lagt grus. Og sammenligner, så ser det ganske greit ut. Jeg egentlig rive ned her og krampe det på nytt før jeg stivet det av, for det var litt høyt. Men jeg droppet det, og det ser ut som det går greit. Jeg kan jukse til med hammeren. Nei, faen altså, helvete. Der var den. Faen altså. Det er jo ikke sauene sin feil. Men ikke helt etter planen i dag. Men gjerdet skal det bli. Bare filme et lite klipp med telefonen når det er ferdig. Det er egentlig litt lei meg. Lettere å jobbe nå når dere ikke kom helt inn, men det er enda litt i veien. Det var bitte litt mer makk med det gjerdet enn jeg hadde tenkt selv. Hele greia gikk jo fra hverandre, så her er det lapper da. Og så morkner den her nedeliggeren som ligger i gresset i sneen på vinteren. Så den skal jeg bare løfte opp, skrudd sammen sånn her, graver den ned, skrur den fast, og så er det porten klar. Da er det vel egentlig bare å vaske skåler, fylle vann i skålholderen som er nymontert. Kalveskål heter det her, felleskjøpet. Den gamle her var krut og god. Og så har jeg enda noe hjemmesvis av saker som jeg fikk når jeg kjøpte husene. Så de har ikke sånn lås, men fungerer under det her også. 2 av dem står på gjerdet, og 2 står på hus. Mye rart som funker. Hva tror du? Har du lyst til å flytte? Wish I was, but I'm not pretending. I'm just a sucker for a happy
her og slappe ned for å se på hundene litt på nye plassen. Og vi ser jo, begynt å grave på, la det jo lage stort hull og skal lage til, ser det ut som. Det her er jo enden på visa, og det har ikke vært en instruksjonsvideo, men jeg håper jo at det har vært mer enn bare underholdende, så man kanskje har lært noe. Jeg vet i hvert fall at jeg har lært sinnssykt mye. Hvis det er noe man skal ta med seg videre, så er det ikke at sånn her kan hundegård se ut. Det her er, vi har brukt under 30 000 på materialet, tipper jeg. Altså husene kjøpte vi ferdig bygd, rimelig. Og hvis du ser noen gode hus som bare skal selges, kanskje det er greiere enn å bygge selv. Gulvet er bygd av paller, ingen av pallene er borte i bakken. Jeg har brukt 15 cm skaleringsspor, for de har akkurat samme høyde som paller har. Det er en ting jeg har gjort riktig på dette prosjektet her, så det er å få hjelp. Og det er kanskje det jeg vil anbefale alle. Og så må man være litt sta. Vanlige folk skjønner ikke hva en hund er i stand til. Altså, pappa har hjulpet meg med det her, og det har jo vært fantastisk å få den hjelpa. Skjønte ikke hva poenget var med å tette den glippa som var så bred inn til gjerdet. Og i tillegg til å tette den, så skulle vi krampe det fast. Det er sånn som kan virke absurd. Den trenger ikke større glippa enn det for å grave igjennom. Så blir det stort hull og jord opp på platten, og bare liksom tro på at jeg vet at hunden min kommer til å grave der. Det må vi ordne på forhånd. Nei, så sitter jeg litt til det. Tusen hjertelig takk for at du så på. Det var utrolig artig å lage film, og så ikke minst på norsk. Graver da, vet du. Så har den store hull, så jeg får lov til å sitte her litt og tette de første hullene i hvert fall også. Før jeg legger meg og følger litt med på dem. Det er også litt artig. Tusen takk for at du så på. Jeg håper at kanskje du lærte noe. Takk.